Halla folkens, og velkommen tilbake til Dark Omen Gaming og min gjennomspilling av Among the Sleep fra norske Krillbite. Vi er nå ute og har samlet puslespillbiter for å fullføre et bilde som du skal få tak i det tredje minnet fra Homor. Og nå er vi en... Vi er rett og slett trapped i en... skog, og her er det noen vesener. Noen ent-lignende vesener som vandrer rundt. Jeg har aldri hørt hvor de er den heller, men fytt i helsike, det her er noia. Det her er noia. Nå fant vi en nøkkel til. En firkantnøkkel. Trekantnøkkel, fant vi. Den har vi brukt alt. Så er det egentlig bare med noe. Fy faen, hva skal det? Så da er det egentlig bare å finne ut hvor. Hvor denne firkantnøkkelen passer den, da. Jeg er veldig usikker på om de der monstrene bare går random rundt i skogen her, eller om de dukker opp på spesielle steder. Jeg tror det er trygt under bordet og sånn. Oppe i hodet mitt så er det i hvert fall det. Magen min bare... Se, kan det dukke opp noen nye lys? Her er det bare en gang på den. Se der, ja. Alt jeg vil er gjennom den gaten her og ut av det jævla bildet her. Jeg har jo til og med finnet i puslespillbiten. Der, firkantnøkkel. Yay! Ser det faen meg ut som vi skal ut av den jævla drittskogen her, ass. En liten pause nå. A little break. Ok. Ja, ja. Da får man jo vist fra hele internett at man egentlig er en liten pyse. Det er... Ok, det var siste puslespillbiten. Jeg er på alene. Åh, jeg må klemme teddybjørnen litt. Ja.
har en følelse at det er noen skumle jævler her også. Ja, der er den da. Det holder meg til planen. Må krabbe under ting. Jeg tror det her... Unnskyld, der rapet jeg mikrofonen. Det er det. Jeg skal prøve å kutte ut meg. Det er lydbildet her, altså. Det gjør det fra meg tidligere å være. Det er vannet med, sier jeg. Det er svakheten, så den kan ikke bøye seg. Uff. Det er med oss. Asj! Det blir litt sånn stille playthrough det her, men også... Jeg er kjempeglad for alle reolene og sånt, så nå har jeg den. Det er ikke jeg som leser ut, da. Jeg har fått med seg hvor jeg er nå. Ikke sitt fast. Ok, ta kjansen. Go. Jeg tror ikke det holder å være inne i busker. Kommer den snart her, tenker jeg. Fuck, det er musikken at med en gang jeg går ut så blir det høyere jo. Det er trikk så godt det her. Så jeg bare blir her resten av playthroughen, da.
ut her igjen nå, så dæver jeg, ass. Den kommer ut herfra i sted, så det betyr jo at den går en runde inn her. Okay. Ja, ja. Det betyr det at vi kommer til å møte på flere levende, eller flere vesene i dette spillet, da. Sånn, ok. Tredje memory nå. Nå ett memory igjen. Hun ser så sad og desperat. Nå vil vi se. Into the machine. It's so nice when we're through with all this, and we can play together all the time. Yeah. This is out to Svinter, though. Agreed. There's no sense to them. Good. Another one down. Very close. So worried about you. Hold on there. Can assist the memory in. Down the memory lane. Okay. Vi gjør det mot oss selv, sier jeg. Litt rar plassering, men ja, ja, whatever floats your boat. Okay. Jeg liker å lage litt mess. Siden der, men but how? Hmm.
Å, herregud. Så var det bare å åpne den. Ja, ja. Ikke sant? Da... Da var vi her, skal vi se. Noen som ikke likte at jeg var her. Nå tror jeg skal dette ned. Ok. Ok, go, go, go. Ikke creepy hus i det hele tatt. Ok. Glad det er over, for å si det sånn. Tar jeg en flaske? Ok. Nei, det vil den ikke. Da er det. Ja, ja, da er vel den her da. Det er stille. Ja, det der ser ut som en hyggelig skapning. So many doors. Gå tilbake til krabbemodus. Å, fy faen. Det så ut som noen annen senter. Det så mer ut som noen sånn skygge eller... Skygge eller noe sånt. Og her er jeg trykt ned ved lampeballen. Lampeballen. Fast, nei. Ok. Follow the blood.
Der må vi ha månenøkkel. Så den må kaste et eller annet sted da, for at eller bare, det er jo en type nøkkel da, det er det. Det er det. Der må vi ha stjerne, ok. Litt for tjukk. Der er det skiltet fra den... ...fra det bildet i sted. Jeg har ikke lov til å krabbe under ting da, det er jævlig dårlig gjort. Det er bare meningen jeg skal tilbake, kanskje. Nå kan jeg hoppe opp på den der inne, eller? Vi ser. Vi ser. Så der. Skuffeklatring, det har jeg begynt å bli jævlig rå på. Betyr at det stjerne, det stjernekeyen er her inne. Ja. Oh, god damn, ass. Ja, ja, det ser ikke ut som vi rekker å finne fjerde minne denne episoden her. Jeg tror faktisk vi skal avslutte der, ja, på nok et nøye sted. Så da takker jeg veldig mye for at dere var med på nok en episode her på Dark Roman Gaming.
Legg igjen en like, legg igjen en comment, og hvis du skulle føle virkelig for det, trykker du på abonner-knappen, og kanskje til og med huker deg på lille bjella. Så kommer det opp når jeg legger et nytt stuff her på kanalen. Prekes!